Hei alle sammen, velkommen tilbake til min kanal. Så i denne episoden så spiller jeg med Jessica Andreas, og hun, jeg har spilt litt av kamera for at jeg bare ville få det til å gå litt fortere i denne LP-en, Let's Play-en. Så hun har tjent litt penger også, for da vi avsluttet i forrige episode så hadde hun bare noe med 1000 eller noe. Simulona. Så nå er hun oppe på 4336, og så har hun, Jessica og Mikael vært på en date. Det skjedde også for kamera, men ja. Og velkommen hvis du er ny her på kanalen min, så gjerne husk å abonner på kanalen min. Trykk på bjellet sånn at du får en varsel hver gang jeg har stoppet en ny video, så håper jeg at dere liker den her Let's Play-en. Så da er det bare at vi bare fortsetter. Mikael er nå på besøk her, hun Rexy ligger nå her i... og slapp av. Hun ble av kamera, så ble hun sprutet på en skunk, så hun måtte trengte seg et bad, og så har jeg investert i en dusj i stedet for, og så et badekar som er ute. Og hun har begynt på et nytt maleri, og for en øyeblikk så spiser hun seg en sånn ostesmørbrød. Jeg tenker at vi bare avbryter den, så gjør vi sånn her. Jeg tenker at hun, Jessica og Mikael kan prøve å se om de klarer å få en unge, så try for baby in shower, så gjør sånn. Trenger ikke å se da. Dumt at man ikke kan styre hundene, men ja. Og hun sprang jo rett gjennom Rexy. Jeg håper ikke at hun blir sprøtet på en skunk igjen. Ser sånn ut. Kjedelig. Ja, Rexy har blitt sprøtet på av en skunk. Ekkelt. That lingering smell should go away eventually. Må vi jo en ny bad etterpå. I think... ja, jeg kan fjerne den buska etterpå, når jeg er ferdig med... Ja. Og så håper jeg at alle sammen har hatt en fin uke som har vært. Og så må jeg klage at det ikke har kommet en ny episode i denne serien før nå, så ja. Men... Skal vi se... Take pregnancy test... Skal vi se... Kan vi selge den der i... Søpla... Ja. Ok, og så skal vi gi Rexy et bad. Kom igjen, Rexy. La oss gi deg et bad. Because you're stinky. Seriously. Skal du virkelig... Jeg har stått på midt i vei på. Sånn, Mikael gjør med det også. Jeg må jo fortelle deg med nyheten fra Mikael. Mikael, er det en stor nyhet fra deg? Jeg er gravid. Han visste ikke særlig interesse for deg, nei. Hva vi gjør her? Gave? Seriously? Open? For å gjøre etter at hun har gitt Rexy et bad. Kom igjen, Rexy.
You're stinky. You need a bath. Bare spyd litt opp. Så i første trimester. Vi så den nettopp, Michael. Kan du fortsette med den allerien? Ok. Av Wolfian. En ny leke for Orexie. Det passer jo veldig bra. Vi selger på det. Nei, det går tydeligvis ikke. Jo, der gikk det. Ja. Jeg tenker kanskje at vi skal ordne det litt annerledes. Jeg er glad i det her, Rexie. Abstract painting, large abstract painting. Men jeg tenker jeg skal vise. Dette må jeg gå til å ta litt tid, så jeg blir å... Der. Skal vi se. Kan jo prøve å kjøpe her, og så går vi på pets. Ja, men det funker. Sånn.
estoy contratando tu zona. Adesso come voglio farlo. Oh, dove ho il in the dark? Vi måste få upp av vind då. Vill göra något när kulle lyser i lusa. Det är lusa. Hvordan vinduet kan vi ta? Ok. Ok. Så kan vi ta... Ja, men da går vi tilbake på en. På F1. F1, F1, trykker jeg på for å gå tilbake til spillmode. Eller levemodus. Resume. Måla ett nydlig bild. Man kan sälja. För att tjäna lite här med pengar. Och väljer att bli en painter. En elegant painter. Med en år också som aspiration att ha en stor happy family. Big happy family. Och Rex i löpet efter Harm sen. Og der er han liker det igjen. Invite in. Hun er redd for døra. Hvorfor det? Hvorfor det?
for et nydelig bilde. Kan selge den. Sånn at vi må male litt sånn at vi kan få... Nå er jeg veldig trøtt, så... Sleep. Han Mika kom på besøk midt på natten. Ja, ja. Hun sover nå. Hun kan ta seg matbit. Oh, nei! Å finne noen venn, da. Ja. Kan du våkne nå? Åh, jeg gidder ikke om den der plank deg, så den hopper vi over. Ja. Og så må på do. Slutt å spise den. Den er ikke bra å spise. Reset objects. Det var akkurat det der som skulle skje. Og så får du ta seg en dusj. Morning sickness, uff da. Jessica woke up feeling violently ill, as if something was pushing her insides all around. Oi da. Så går vi litt kjærlighet til hon. Drexy. Kisses. Play. Kanskje vi skal skaffe en til hund, men da må vi ha en større hus.
Og vi har ikke råd til det for øyeblikket, men vi kan være god mor, jeg sier, sånn at hun får føle seg elsket. Ja da, god jenta mi. Så brøste vi jo litt. Hun er vampyr. Tror jeg. Tror du jeg skal komme med sånn gående som for å ply enten vampyr, eller så oppdukker den med strengene. Sånn. Give it treat. Train to fetch with Rexy. Vi spoler litt her. Ja, det der så litt snodig ut. Vaske hendene riktig. Og håper dere stay safe, stay home and play. Eller gjør andre ting. Så lenge dere holder dere trygg og safe og hele pakka. Og clean. Sell all. Og water all. Så blir det bare opp denne prosessen litt. Og så tenkte jeg at i neste episode så kan jo Jessica og Mikael flytte sammen.
Oj, det var på 6000 och så 103, det var mycket illa. Och vi inte visste lite magen. Eller att Mika har velat ta in till och Jessica. Ja. Pisse, jag står på nog faktiskt. Fortsatt med malerin och då är partihagen. Så är det sånt. Sånn, og der avslutter jeg denne episoden. Og så husk å abonner på kanalen min, trykk på bjella, som dere var så hver gang jeg laster opp en ny video. Så håper jeg dere har en fin dag videre. Så hvis dere har noen forslag til hva som kanskje er videre i denne, episode, i denne serien, gjerne skriv det i kommentarfeltene under, så skal jeg se på det. Så håper jeg dere får en fin dag, og så ses vi, og så får dere ha en fin dag videre. Ha det!